britisk språkfor skal presentere norske dialektprøver, Norges geografi 3, del 1, båtstjord i Øst-Finnmark. Hei og velkommen. I denne serien leser jeg en kort tekst i et par forskjellige norske dialekter. Først og fremst vil jeg vise nordmenn at noen av oss briter har lyst til å lære språket deres. Jeg vil også vise folk fra andre land hvordan noen norske dialekter høres ut. Norge er et veldig langt land. Del 3. Som jeg sa før, synes jeg det er utrolig at kongeriket Norge strakk seg så langt nord, øst, vest og sørover. De nordligste punktene i Norge, Rossøya på Svalbard, ligger omkring 1150 kilometer nord for Båtsfjord, men kun 1024 kilometer fra Nordpolen. Det østligste punktet i Norge, Kremerpunten på Svalbard, ligger lenger øst enn byene Murmansk og Smolensk i Russland. På russisk, Murmansk i Smolensk. Det sørligste punktet i landet, Linjesnesfjord i Vest-Agder, ligger på samme lengdegrad som byene Valga i det sørligste Estland, og Valka de nordligste Latvia. Og kun 100 kilometer lenger nord enn Aberdeen, den tredje største byen i Skottland. Og det vestligste punktet i landet, Høybergodden på Jan Mayen, ligger nesten på samme lengdegrad som Galway på Irland, så vel som Lisboa i Portugal. Men i virkeligheten straks er norsk territorium mye lenger øst, vest og ikke minst sørover. På den andre siden av verden finnes det nemlig tre norske biland, det vil si landområder som ikke er en integrert del av kongeriket Norge, men er likevel under norsk kontroll. Det norske antarktiske territoriet heter Dronning Maud Land. Med et areal på omkring 2,7 millioner kvadratkilometer utgjør det omkring en femdel av Antarktis. Faktisk er det større enn Grønland, den største øya i verden. Dronning Maud Land ligger mellom 20 grader vestlig lengde og 45 grader østlig lengde. Det strekker seg altså lenger vestover enn hele Afrika, og lenger østover enn Nizhny Novgorod, på russisk Nizhny Novgorod. Den femte største byen i Russland, som ligger 400 kilometer øst for Moskva, så vel som Volgograd i det sørlige Russland, på russisk Volgograd, og Tbilisi, hovedstaden i Georgia, og nesten like langt østover som byen Urmia i den nordvestlige Iran. Det finnes to andre norske byland på den sørlige halvkule. Bouvetøya er en ubebodd øy i Sør-Atlanteren, og Peter den første øy er en ubebodd vulkanisk øy i Sør-Ishavet. Bouvetøya ligger omkring 2200 kilometer sørvest for Sør-Afrika, og 1700 kilometer nord for Dronning Maud Land. På 54 grader og 25 minutter sør i bredde, og 3 grader og 21 minutter og 38 sekunder
östlig längd. Till sea surfer hela New Zealand. Mer eller mindre på samma breddegrad som den sydamerikanska ögruppa Illanje. På spansk, Tierra del Fuego. Och nästan på samma längdegrad som Brugge i det västliga Belgien. Peter den första ö ligger på 68 grader och 50 minuter sör i bredde och 90 grader och 35 minuter västlig längd. Det vill säga mer eller mindre på samma längdegrad som byn St. Louis i mittvästen i USA. Dronning Maudland ligger nästan 16 000 kilometer från Båtsfjord, 17 000 kilometer från Rosshöja och mer än 18 000 kilometer från Nordpolen. Som docker ser, strax har norsk territorium mycket längre än docker tror. Icke glöm att ge mig en tommel upp. Skriv en kommentar och självsagt abonnera på min kanal. Tack för att du såg den här videon. Ha en riktigt god dag. Hej då!